Vegre. Vet jeg det. Hallo. Velkommen til cloudbaserte tjenester. Mitt navn er Librada Guderud. Jeg jobber i Inventura til daglig. En melding. I dag blir det filmet. Og så presentasjonene blir lagt ut på vår site, på vår tjenester i etterkant. Toalettet, det er der ute til venstre. Det ligger også en toalettnøkkel der ute, for disse som vil det. I dag skal vi holde tre foredrag. Fokus er GDPR i Skien, også GDPR i cloud computing. Det første foredrag holder er Øyvind. Han skal presentere dette her fra juridisk perspektiv. Foredraget heter Myter og fakta om GDPR. I neste foredrag så er det Dagfinn som holder. Han sitter her der oppe. Og det er fra IT-sikkerhetsperspektiv. Foredraget til Dagfinn er etterlevelse av sikkerhetskrav i GDPR. Så, og da har vi en liten pause, mingling. Og det tredje foredrag blir det Inge som holder. Og det er basert på revisjoner og av skytjenester under GDPR. Litt om vår faggruppe. Formålet med vår faggruppe er å formidle kunnskap, bruk og begrensninger av skybaserte tjenester. Det andre formålet vi har er vi skal også vurdere kost-nytte-effekten for IT-brukere. Faggruppen vi har startet med prosessen for utarbeidelse av en veileder. Den første versjonen av veilederen kommer i begynnelsen av 2018. Litt mer om faggruppen. Vi har en styreleder. Han er ikke her i dag. Og så har vi seks medlemmer. Tre av disse medlemmerne i dag skal holde foredrag. Det andre er Erlend, sitter der borte. Og så Irene er ikke her i dag, og meg selv. Vi har også en kontaktperson i det driftstyret. Hun heter Eva Lindbakk. Nå er det første foredrag, men vær så god, Øyvind. Takk. Ja, dere hører meg godt. Bra, det høres sånn ut. Dette første foredraget er kalt Myter og fakta om GDPR. Det har jo vært veldig mye snakk, kanskje litt opphaussing om GDPR og hva det egentlig er for noe rart gjennom egentlig over et år nå. Mye usikkerhet i markedet er vårt inntrykk.
Og også en del misforståelser. Hva er dette for noe? Hva er det som blir de praktiske konsekvensene? Hvor store endringer blir det i forhold til i dag? For å avsløre den store myten helt innledningsvis, så er vel det sånn vi vurderer det, at mange får et inntrykk av at det kommer et helt altomveltende nytt regelverk som tidligere har vært helt ukjent. Og det er vår oppfatning at det er uriktig. Det kommer riktig nok et helt nytt regelverk som er nytt på mange områder, men som i det store og hele egentlig er en videreføring av dagens eksisterende regelverk i EU og EØS. Men litt av formålet med dette foredraget, jeg har 20 minutter, det er egentlig i et nøtteskall å peke på hva er de viktigste endringene. Og det har jeg tenkt å gjøre ved å utlede 7 punkter, som er det man bør feste seg ved hvis man skal ta med seg noe fra den faglige juridiske delen av dette seminaret. Litt innledningsvis skal jeg ta ganske raskt og må sette dette i kontekst og si litt om hva GDPR er for noe. Det er jo EUs personvernforordning som ble vedtatt i EU for 1,5 år siden. Og GDPR står da for General Data Protection Regulation. Den erstatter da det tidligere EU-direktivet om personvern. Og det trer i kraft i EU og i alle EØS-landene i mai neste år, 25. mai. Og det vil jo erstatte den norske personopplysningsloven og forskriften, fordi vi er bundet av EØS-avtalen til å følge forordningen. Og det som er litt viktig å merke seg, er at dette er en forordning, i motsetning til direktiv, skal jo ha direkte virkning i alle EUs medlemsland, og da også i EØS-landet. Det betyr at det er ikke anledning til å lage spesifikke nasjonale justeringer utover de områdene hvor forordningen eventuelt sier at det kan de gjøre. Det har man sagt på noen punkter, men utover det så gjelder forordningen, som den er vedtatt, direkte også i Norge. Det har man i det høringsnotatet som har kommet fra Justisdepartementet foreslått implementert i Norge på den måten at man har en henvisningsbestemmelse som henviser til forordningen og gjør den direkte gjeldende. Og så har man nasjonale bestemmelser foreslått på de områder hvor forordningen enten åpner for at du kan ha det, eller faktisk sier at du skal ha det. Og det gjelder områder som for eksempel kameraovervåkning på arbeidsplass, arbeidstakers innsyn i ansattes e-post, og også aldersgrense for samtykke til informasjonssamfunnstjenester, hvor det er foreslått en aldersgrense i Norge på 13 år, som er i tråd med dagens praksis. På disse særområdene så er det egentlig bare en videreføring av gjeldende rett i Norge som er foreslått. Dette utkastet fra departementet har vært på høring. Høringsfristen var, som sikkert mange av dere kjenner til, i oktober, og nå sitter departementet og tygger på alle høringsuttalelsene. Datatilsynet hadde blant annet en 100-siders besvarelse, som jeg er sikker på at departementet klør seg i hodet og lurer på hvordan de skal rekke å behandle før mai neste år. Men da skal altså den nye loven være klar, så de har nok å gjøre frem til det. Det er vel litt om bakgrunnen. Hva gjelder GDPR for? Det gjelder jo for all behandling av personopplysninger. Og når det gjelder behandling av personopplysninger, hva er personopplysninger og så videre, så er rettstilstanden stort sett den samme som før. Ingenting spesielt å bemerke om det, som fra overordnet ståsted. Det er enhver bruk av personopplysning som er omfattet, så det vil jo da, som sikkert de fleste av dere vet allerede, så jeg bruker ikke tid på det, men det er jo innsamling, lagring, utlevering, prosessering, alle disse tingene som du nødvendigvis gjør i skyen, som er vårt særfokus her i denne gruppen og her i dag. Så personopplysning, som sikkert de fleste også vet, er jo alle opplysninger som kan knyttes til en enkelt person. Det vil jo si egentlig det aller meste av det du lagrer i skyen og andre steder. Det som er litt viktig å merke seg, i tillegg til den lista som står her, er jo
at det også er vurderinger, opplysninger som ikke er direkte relatert til den enkelte. Altså det er typisk min handleliste på nett når jeg kjøper matvarer på nett, er jo personopplysninger, også hele den handlelista. Så man ikke går i den fella og tror at det bare er navnet mitt som er en personopplysning. Og så har man egentlig en videreføring av det som er sensitive personopplysninger, som får noen særkrav også. Jeg skal ikke komme veldig mye inn på det. Repetere kort hva som er rollene i skyen. Det er jo at den som kjøper inn disse skytjenestene, typisk kunden, en offentlig virksomhet, er behandlingsansvarlig for personopplysningene. Jeg går ut ifra at de fleste av dere er bevandret med disse begrepene behandlingsansvarlig og databehandler, så går jeg ikke nærmere inn på det, men skyleverandøren er jo da den som er databehandler etter regelverket. Og den registrerte er den som opplysningene knytter seg til. I hovedsak altså en videreføring av gjeldende regelverk. Dette var jeg litt inne på. Rollene behandlingsansvarlig databehandler. Også temaer som informasjonsplikt, innsynsrett, sletting, internkontrollsystemer, ting som finnes i dag, videreføres i det store og hele, men med mer detaljerte bestemmelser på en del punkter, og på noen punkter som jeg kommer konkret tilbake til, så er det til dels vesentlige endringer. Men det er også litt av denne myten da, som vi prøver å knekke, det er at det er de som følger regelverket i dag, de har ikke en kjempevei å gå, de har en liten vei å gå. Litt av problemet er kanskje at det er veldig mange som har litt inntrykk av at det er nå det skjer, og man har ikke gjort så mye tidligere, da har man selvfølgelig en lengre vei å gå, men ingenting er umulig, og dette er høyst overkommelig, bare man gjør de tingene som må til. Så til selve hovedendringene. Jeg lister opp 7 punkter. Det første er at det blir mer detaljerte krav til oversikt over behandling av personopplysninger. Det Datatilsynet har valgt å kalle en personvernerklæring. Jeg kommer tilbake til hvert av punktene. Jeg lister dem opp innledningsvis. Det er nærmere detaljerte bestemmelser til vurdering av risiko og personvernkonsekvenser. Dette er jo særlig relevant for de som sourcer da, tjenester i skyen, som må gjøre disse vurderingene i forkant av at man går ut og faktisk velger en skyleverandør. Man må sjekke at den skyavtalen som man får presentert faktisk tilfredsstiller de kravene som GDPR setter, og som da også indirekte gjelder for altså de operative kravene som virksomheten må overholde. Og dette er jo ting som Dagfinn og Inge vil komme tilbake til senere i dag, på enda så vidt sikkerhet, litt på revisjon og så videre, hvordan man etterlever dette i praksis. Men det må jo ses opp imot mot disse reglene. Det kommer sterkere rettigheter for de registrerte på mange punkter. GDPR har klart uttalt at det er den registrerte som står i hovedfokus for hele regelverket. Fysiske personer. Det gjelder kanskje særlig en nyvinning som heter dataportabilitet. Det har det også vært mye skriverier om, som sikkert mange har hørt om, som jeg også kommer tilbake til. Krav til innebygd personvern. Privacy by design betyr enkelt og greit at de IT-systemene som du bruker skal være bygd opp og designet på en sånn måte at de i seg selv er egnet til å overholde regelverket. Så det er ganske nytt og en litt interessant tanke at man drar jussen over i det tekniske og sier at det du bruker av IT-systemer, det må også teknisk sett være utformet til å være GDPR-compliant, som har blitt et populært begrep. Det har kommet strengere krav til databehandlere, det vil jeg komme tilbake til. Det er veldig relevant for de som er skyleverandører. De bør merke seg de kravene er ganske tydelige, fordi de må oppdatere sine skyavtaler hvis de skal få kunder på de, som i hvert fall de kundene som er opptatt av å overholde regelverket. Så er det dette strengere bøteregimet, som man nesten blir litt sliten av å snakke om og høre om, fordi det er så mye fokus på akkurat det. Det er klart det er viktig, fordi at det kan slå hardt hvis det først rammer.
Derfor begynner jeg også med punkt 7 her. Selv om det sånn juridisk sett kanskje er det minst interessante, så er det jo mye snakk om dette. Og det er klart at det er ikke så rart heller. Man har et, kalt et bøtenivå, men det er egentlig et administrativt overtredelsesgebyr som hvert av datatilsynet i det enkelte land skal kunne ilegge for de grove eller klare brudd på de grunnleggende personvernprinsippene i forordningen. Og det er jo typisk samtykkebestemmelsene, den registrertes rettigheter, eller, og det er verdt å merke seg i en skykontekst, regler for ulovlig oversendelse til, altså utlevering til tredjeland. Og det vet man jo at skjer regelmessig i cloud-tjenester. Så hvis man ikke har riktig avtaleforhold på plass der, så er man direkte innenfor de tilfellene hvor bøter kan bli aktuelt. Så tror de fleste av oss som jobber med dette her at det er litt overdrevet når man ser disse tallene. Det er jo uttalt også fra EU at man skal jo se hen til hvor grovheten selvfølgelig av bruddet når man vurderer hvor praksis legger seg på skalaen her. Men likevel da, så vil det jo være litt veiledning i at de sier at det er oppad begrenset til disse store summene, nødvendigvis pusher mot at man vil legge det på et betydelig nivå der hvor det er betydelige brudd. Og det betyr også for eksempel at datatilsynet i Norge, som i henhold til norsk forvaltningspraksis gjerne gir varsler og ikke kommer med de tyngste gebyrene, i hvert fall i første omgang, det er jo litt sånn norsk rettstradiksjon, det er vel noe vi tror i utgangspunktet ikke vil endre seg veldig, men samtidig vil man jo bli bundet av den praksis som utpensler seg i EU, hvor det er et uttalt mål å ha en enhetlig praksis, særlig over tid. Så det er et stor spenning knyttet til hvordan det kommer til å utvikle seg. Vi går tilbake til nummer 1 på lista, som er oversikt over behandling av personopplysningene. Det er jo rett og slett et krav om at du skal til enhver tid som kunde av et skyløsningssystem som ellers ha en oversikt over hvilke opplysninger blir behandlet i systemet, hvor er de innhentet fra, grunnlaget for behandlingen, hvor lenge lagres dataene, og dette skal dokumenteres i en skriftlig protokoll. Dette er en videreføring av krav som finnes i dag, men de er mer detaljerte. Det man typisk har er et Excel-ark eller lignende, hvor man har kolonner og forskjellige, som det er for så vidt skissert her, hvor dette er lagret. Dette må jo da være tilgjengelig i virksomheten for de som jobber med det, og ikke minst hvis datatilsynet skulle komme på besøk. Det er et unntak akkurat for det protokolleringskravet for virksomheter på færre enn 250 ansatte, det kan man merke seg. Men de vil jo, er også viktig å si at de er jo fortsatt underlagt kravene til internkontrollsystemer og disse grunnleggende kravene ellers. Men akkurat på det med protokollering på en bestemt måte, som framgår av artikkel 28, er vel, så har man dette unntaket. Ja. Det er et godt spørsmål, og forordningen går ikke veldig langt til å detaljere dette her, men det som er antatt i praksis er jo at det holder at du skisserer opp hvilke typer opplysninger det er. Gjerne med noen eksempler, sånn som du nevner, men å gå helt ned på detaljnivå, det blir jo, som de fleste vet, umulig egentlig. Så sånn jeg tenker man må bruke litt skjønn der, men få fra i hvert fall alle hovedkategorier, gjerne med noen eksempler. Vurdering av risiko og personvernkonsekvenser. Dette er også en videreføring av dagens regelverk, men det blir mye viktigere at du som behandlingsansvarlig skal kunne sikre og påvise, som det står i forordningen, at behandlingen utføres i samsvar med GDPR. Og du skal gjennomgå og oppdatere denne risikovurderingen ved behov. Står du da typisk sourcer i skyen, så må du gjøre disse vurderingene før
du går ut og signerer avtalen med Microsoft, Google eller andre, og du må dokumentere at risikovurderingen er gjort. Så er det også en interessant tilleggsgreie som har kommet om at hvis det er forholdsmessig i forhold til de behandlingsaktivitetene du gjør, så skal du iverksette retningslinjer for vernet av personopplysningene. Og det betyr jo rett og slett at du må i dokumentasjonen angi noen retningslinjer for de aktivitetene som du som behandlingsansvarlig er ansvarlig for. Og de må du jo da videreføre til din databehandler i skyen, og det er en utfordring i seg selv når du får en standard skyavtale fra en stor leverandør. Det skal jeg komme litt tilbake til. Jeg skal ikke si så mye mer om det i lys av tiden, men det som er etablert praksis i dag, og som vi tror kommer til å bli videreført i stor grad, er jo at man, og det er litt viktig å merke seg, for man føler seg litt hjelpeløs, særlig som liten kunde i dette komplekse regelverket, det er at det, også disse risikovurderingene som gjøres i dag, gjøres jo ut ifra aksept normer for risikoaksept. Altså, det er ingen som sier at ting skal være 100% risikofritt, heller ikke datatilsynet eller EU-organene for så vidt, men du skal gjøre akseptable vurderinger utifra akseptert, allmett akseptert risikonivå. Så det er jo en trøst, om ikke alt. Det er et spørsmål. Du har jo på de store, sånn som du nevner Microsoft, SAP for eksempel og sånne ting, men du vil jo få et vel av SAS-løsninger. Alt som kjøpes inn vil jo være stort sett SAS-løsning. Er det noen nedre på en måte grenser? For det vil jo være små systemer med få brukere også. Eller skal alt gjennomføres risikovurdering på? Alt skal gjennomføres risikovurdering på. Så, men det er klart, nivået du legger på risikovurderingen har jo med scope egentlig av i hvilken grad og omfanget du behandler opplysninger. Sånn at jo større skala du behandler opplysninger, jo nøyere må du gå til verks i vurderingen. Sånn at det du sier er jo relevant i forhold til de tilfellene hvor du kommer inn. Når du bruker en liten leverandør typisk, så er det vel typisk også fordi du i mindre skala prosesserer opplysninger. Og da kan du jo på en måte legge risikovurderingene deretter. Det blir da mindre omfattende når du behandler i stor skala. Jeg tror det er på den måten det kommer inn, og ikke hvem som er leverandøren din. Jeg hopper over det der. Jeg går over til sterkere rettigheter for de registrerte. Dette er også i hovedsak en videreføring, men du har på noen punkter noen nyvinninger. Informasjonsplikten går mye lenger enn den gjør i dag. Du skal ha tilgjengelig informasjon for den registrerte i mye større detaljgrad. Det betyr at den registrerte skal kunne kontakte virksomheten, typisk personvernombudet for de virksomhetene som blir pålagt å ha det, og få opplysninger om hvilke opplysninger som er lagret, hvor lenge de kommer til å bli lagret, hvilke formål de er lagret for, hvor de er innhentet fra, og så videre. Så det er verdt å merke seg. Innsynsretten er også til en viss grad forsterket ved at du får større grad av mulighet til å spørre nøyaktig hvilke opplysninger som ligger lagret om deg til enhver tid. Sletting, retten til å bli glemt, er forsterket. Og jeg skal ikke si så mye om det, annet enn at dette med backup alltid er et tema, særlig i skyverden. Og det kjenner alle til, og det er alltid et hodebry. Og for oss som sitter og forhandler en del skyavtaler, så er det alltid et tema. Vi har i standardavtalene typisk at du skal slette alle data når formålet ikke lenger tilstår at du skal ha dem, og så sier alle at det er jo klin umulig med backup. Og det er akseptert i praksis at du, så lenge du har rullerende backup-systemer som overskriver på etter gitte intervaller, og ikke går inn og behandler opplysninger i backup-systemer, så er det, slik vi forstår praksis, akseptert av datatilsynet både i Norge og internasjonalt. Selv om det finnes lite skriftlig informasjon å finne om dette, det fantes tidligere en veileder fra datatilsynet som sa noe om akkurat dette her. Det er tatt bort etter hva jeg kjenner til.
Men jeg kjenner ikke noen endringer i den praksisen som sier at dette på en måte har blitt akseptert, så lenge man da ikke kan gå inn og behandle opplysningene i det daglige via disse backup-systemene. Avvikshåndtering, kommer litt tilbake til det, begrensning og dataportabilitet, og IT-systemene må som nevnt støtte dette her. Det er de tingene jeg har vært litt borti. Jeg skal si litt om dette kravet til dataportabilitet. Det i praksis innebærer er jo at du skal kunne si til din behandlingsansvarlig at nå er forholdet avsluttet. Jeg vil ha med alle dataene dere har lagret om meg som jeg har gitt dere på et strukturert format og ta med til en annen behandlingsansvarlig. Du kan også kreve det til og med direkte overført til en annen behandlingsansvarlig under gitte omstendigheter. Det er kanskje greit med de opplysningene som du har gitt direkte fra deg. Det er en viss rimelighet at du kan kreve det tilbake igjen. Litt verre er det jo med dette også generated by his activity. Det er veldig mye som en behandlingsansvarlig genererer av data basert på det man har fått. Og det sier altså forordningen at man skal kunne få krevet utlevert. Her tror jeg det blir litt spennende hvordan dette utvikler seg i praksis, fordi at det er klart at noe kan være vanskelig, og det går noen grenser for hva som er mange virksomheter, sikkert vi ser på som virksomhetsinterne vurderinger, for eksempel, som man ikke nødvendigvis ønsker å gi ut. Men like fullt så er det klart at hvis det er opplysninger om deg, så har du krav på å få det utlevert. Avvikshåndteringen blir også strengere, det vil si når det skjer et databrudd, typisk at du vet at det har skjedd et brudd på reglene, eller at du har hatt et hackingangrep eller annet, så skal du varsle datatilsynet innen 72 timer. Dette unntaket tror jeg kanskje fort blir praktisk. Det er hvis det er lite sannsynlig at bruddet har ført til konsekvenser for vedkommendes personvern. Det er fristen å bruke det unntaket ofte, vil jeg tro. Og ellers får man kanskje mange må løpe ofte, men der ligger det ikke fullt en plikt som man må være klar over. Det er varslingen til datatilsynet, og så skal man også varsle til den registrerte uten ugrunnet opphold, som det står. Altså til den behandlingsansvarlige. Mens til den registrerte, der er det hvis det er høy risiko for konsekvensene av personvernbruddet, så skal du også faktisk varsle den registrerte direkte. Det vil jo typisk være de grove bruddene hvor du har sensitive personopplysninger og så videre. Vi har innebygd personvern, det har jeg sagt litt om allerede. Jeg går videre. Det finnes en del tekst i disse forholdene som dere kan få lese. Jeg er litt bevisst at det står en del her som vi sender ut etterpå, som dere kan heller lese i litt større detalj, så jeg går ikke gjennom alt nå. Det tillater ikke tiden. Det jeg skal si helt til slutt på de siste par minutter jeg har igjen, er jo disse kravene til databehandlerne, altså skyleverandørene. De må være klar over at de nå får strengere krav på seg i forhold til hvordan det er i dag. Når det gjelder bøteregime, så står det uttrykkelig i bestemmelsene i forordningen at de vil være også gjelde i prinsippet for databehandlerne ved de klare alvorlige bruddene på grunnleggende bestemmelser. Så gjenstår det å se i praksis hvilke organer, hvilke av rollene som tilsynsmyndighetene velger å gå på. Jeg vil kanskje tro at det er mer praktisk å forholde seg til behandlingsansvarlig i de fleste tilfeller. Men like fullt, i de mer alvorlige tilfeller kan man jo tenke seg at man går på begge, for eksempel. Så det bør man være klar over. Så har man dette som er veldig relevant for dere som holder på i skyen, og det er jo at man nå får et strengere regime for godkjenning av underleverandører. Det vil si at du som behandlingsansvarlig skal godkjenne all bruk av underleverandører som skyleverandøren din bruker. Du kan gi et generelt samtykke til å bruke underleverandører, men hvis den listen du da har fått vite om endres, så skal du varsles i forkant.
Her har jo ikke lovgiver i EU gjort det helt enkelt for oss, må jeg innrømme at jeg mener, fordi at jeg sitter for eksempel med en avtale nå hvor vi har laget en databehandleravtale som da skal være i henhold til nytt regelverk, og det skyleverandøren helt selvfølgelig sier er at det er jo helt umulig for oss å varsle hvis vi må gjøre en liten endring i vår globale skytjeneste, og vi må varsle dere lite selskap i Norge fordi at vi må i en liten midlertidig periode bruke en annen underleverandør for en bitte liten del av tjenesten, hvor det riktig nok går personopplysninger, er klin umulig. Og så sitter man der som kunde og må jo si at det, ja, vi skjønner jo for så vidt behovet, men sånn er reglene. Og så dette må vi ha hvis vi skal ha en avtale. Og her er det også litt spenning til hvordan sånne ting løser seg i praksis. Jeg tror jo fort at det løser seg ved at leverandørene kommer til å finne noen måter å likevel klare å varsle på en eller annen måte på. Men det er viktig å være oppmerksom på. Så er det også sånn avslutningsvis viktig at man har flere bistandsforpliktelser og så videre når det gjelder hvordan man behandler dataene. Til slutt, kravet til personvernombud. Det er jo et nytt krav som de fleste helt sikkert har lest og hørt mye om. Det gjelder jo offentlige virksomheter, det skal jeg ikke si noe mer om. Men det gjelder også private virksomheter som behandler, så regelmessig eller systematisk monitorerer personopplysninger, eller behandler sensitive personopplysninger, eller behandler opplysninger om straffbare forhold. Dette betyr, og det gjelder da videre hvis dette er hovedvirksomheten din, og hvis du gjør det i stor skala. Så kort oppsummert så vil dette gjelde for alle som behandler opplysninger og driver med profilering eller sporing, som det heter, i stor skala. Det vil si, gjør du dette som en regelmessig del av din virksomhet, og det vil jo veldig mange av disse aktørene som holder på i skyen typisk gjøre, så har du dette kravet til å ha et personvernombud. Og dette er, det finnes mer informasjon i bransjen som vi sender ut om hva denne personvernombudrollen inneholder, men det er typisk det stedet i virksomheten som skal ha et uavhengig forhold til ledelsen og gi råd, veiledning om hvordan man skal utføre databehandlingsoppgaver som gjelder personvern, og som også skal kontrollere at dette etterleves i virksomheten. Så du har en sånn dobbeltrolle som kanskje er tematisert litt blant noen. Du har både en litt sånn rådgivende rolle og en litt sånn auditor-rolle som er litt interessant, men det er altså sånn lovgivningen har lagt opp det. Helt til, ja. Det er, ja, jeg skrev der. Det er ikke uttalt noe om det, men det er en tolkning som både i vårt advokatfirma og flere andre steder har sett at man har lurt på om kanskje det er et praktisk sted å legge vurderingen på dette temaet, i og med at man har et annet unntak i reglene, som jeg var inne på, hvor man sa at dette med 250 personer er relevant. Så jeg tror kanskje at det fort vil bli relevant i de vurderingene, og det vil være mye som taler for at det er rimelig å se hen til det. Men det må uansett gjøres som en total vurdering, og så får vi se hva datatilsyn og andre sier om akkurat det. Flere spørsmål? Det er en her. Det vil være et minimum, og så må du uansett, sånne reglene er lagt inn, vite hvem de er. Ja, du har akseptert endringen, men du skal like fullt varsle om den enkelte før den enkelte nye begynner å behandle. Og det er der utfordringen ligger litt, for det er ikke alltid man får til. Så er jeg litt spent da, det kan hende at, hva vet jeg, om datatilsynet eller andre kanskje klarer å hjelpe oss litt på litt smudere tolkninger av disse reglene. Det er jo veldig mye som er litt overordnet beskrevet foreløpig, og som vi ikke vet helt hvordan det vil bli. Så helt til slutt, så skal jeg bare si at det som, for å slutte litt der jeg startet, det er veldig mye, det er veldig komplekst. Jeg tror at
En fornuftig tilnærming er å se litt på hvor er behovet størst, ha en praktisk tilnærming, akseptere en viss grad av risiko. Det er det alle avtaler man inngår, men man må ha fokus på de områdene som brenner, og man må sjekke regelverket, sjekke de avtalene som inngås, og sjekke standardvilkårene, at de overholder de nye kravene. Flere spørsmål, sånn helt på tampen. Det har vi. Da lurer jeg på rett praktisk. Er det noen ting i forhold til de som peker deg helt klart ut som du må være oppmerksom på, eller er de ganske greie? Mitt hovedinntrykk, jeg skal ikke gå langt i detaljene på de avtalene som de store eller de små for så vidt har. Mitt hovedinntrykk er at særlig de store har et veldig godt fokus på dette i dag. De kommer til, fordi de må, å ha avtaler som er så å si 100% GDPR compliant innen mai neste år. Det er min hypotese. Så er det kanskje små ting man må justere på. For eksempel bør man kanskje se ekstra nøye på revisjonsbestemmelser. Det tror jeg Inge kommer litt tilbake til etterpå. Men jeg tror det i det store hele er et større problem for de små skyleverandørene. Der bør man ha ekstra øyne oppe, for de vet ofte ikke at det krever mye å sette seg inn i. Der må man kanskje enten innhente litt hjelp selv, om mindre man har den internt, for å rett og slett sjekke de avtalen at de er gode nok. Vi har tid til noen spørsmål. Jeg tror jeg vil spise litt av den 20 minutters pausen, for dette er litt interessant poeng. Ja. Det er et godt spørsmål, og svaret er jo nei, det finnes ikke noen overgangsregler, så du skal være klar 25. mai, og jeg tror du har rett i at veldig mange vil ikke være klare, og da er det igjen rett og slett bare å starte nå, og begynne der hvor skoen trykker hardest, og så tror jeg at tilsynsmyndigheter og andre vil, det er min personlige hypotese, se litt mellom fingrene på de bittesmå tingene, fordi at man naturlig nok må tilpasse seg, men at man det er helt klart juridisk sett, du skal være klar 25. mai. Tid til et spørsmål til, det blir siste spørsmål. Dette med dataportabilitet, vi har ganske mye data som kommer fra andre konkurrerende systemer inntil oss. Vi opplever at de har proprietære dataformater, altså ikke åpne strukturerte dataformater. Det tror jeg. Jeg tror de blir tvunget til det, fordi at de vil se at hele kundemassen kommer til, kanskje ikke med en gang, men over tid er nødt til å stille krav til dette her, så de som ikke tilpasser seg, tror jeg er død i bransjen om veldig kort tid. Enklere ut. Hører dere meg nå? Hei alle sammen. God morgen. Jeg heter Dagfinn Buseth. Jeg jobber i BDO. Mange kjenner kanskje BDO som et revisjonsselskap. Men jeg leder da BDO Sikkerhet og Beredskap. Og vi er 30-40 konsulenter med spesialkompetanse innenfor ulike elementer av sikkerhet og beredskap. Jeg skal snakke om GDPR og hvordan man kan være sikker i skyen. Hvordan man kan etterleve kravene til sikkerhet i skytjenester. Jeg har lyst til å begynne med
Det norske ordet hype er vel ikke et norsk ord da. Men det står i det store norske leksikon at det er en betegnelse på å opphause det og eventuelt manipulere en omtale eller markedsføring. Skyen, GDPR, compliance og så videre er etter min mening en gigantisk hype. Og jeg kommer inn på hvorfor etter hvert. Når det gjelder skyen, så er skyen, det er ikke noe virtuelt som er der ute og som vi kobler oss til, og så har man ikke kontroll på det. Det er rett og slett noen andres datamaskin. Det er et faktum. Skyen er noen andres datamaskin. Det er noen andre som sitter med dataene. Dette vet jo selvfølgelig alle dere, men jeg bare gjentar det. Det er viktig å få sagt at det er noen andres. Det er en annen virksomhetsdatamaskin. Ok, hva sier så GDPR om informasjonssikkerhet? Og det er interessant å merke seg at det er 99 artikler i GDPR. Tre av disse omhandler informasjonssikkerhet. Det er 3% av et regelverk som omhandler informasjonssikkerhet. Og det er viktig, absolutt, men det er altså veldig mye annet i dette regelverket som en virksomhet skal forholde seg til, og som ikke går på informasjonssikkerhet. Men allikevel så konsentrerer veldig mange seg på sikkerhet og beredskap og hendelseshåndtering og så videre, men det er liksom det andre dere kanskje bør også fokusere på da, for å si det sånn. Jo, det står i artikkel 32, ganske utfyllende. Egentlig, der har Øyvind sagt mye allerede, om at man ja, i sin virksomhetsstyring skal vurdere risiko knyttet til behandlingen av personopplysninger. Det som er kanskje litt interessant, og det kommer Inge kanskje til å snakke om også, det er at man må ha en prosess for kontinuerlig eller regelmessig testing, analysering, vurdering av hvor effektive behandlingens tekniske og organisatoriske sikkerhetstiltak er. Men igjen, basert på en vurdering av risikoen, skal ligge en risikovurdering til grunn. Og så er det, synes jeg det er litt interessant at man i punkt 2 her på denne artikkelen gjentar egentlig det man har sagt i punkt 1, altså at man skal ha en risikobasert tilnærming til sikkerhet. Og så er det sånn godt poeng at man kan gjerne følge noen atferdsnormer for sikkerhetsarbeidet sitt. Artikkel 33, melding til tilsynsmyndigheten om brudd. Det har Øyvind allerede snakket om. Man har 72 timer på seg. Men det forutsetter at man står, at man har en del informasjon. Ikke sant? Dette bruddet er ikke bare, ja, vi har hatt et sikkerhetsbrudd. Det forutsettes at virksomheten har en del informasjon som den kan gi til tilsynsmyndigheten. Og jeg skal komme tilbake til akkurat det. Artikkel 34, underretning av den registrerte ombrudd. Der er det da regler for varsling. Og 35, som Øyvind også har snakket om, man må vurdere de personvernmessige konsekvenser når man er i en utviklingsfase eller når man står i for eksempel en outsourcing-situasjon. For meg så er dette egentlig ganske greit å oppsummere. Man skal som virksomhet, enten man er behandlingsansvarlig eller databehandler, ha sikkerhetsstyring på plass i henhold til helst da, anerkjente standarder. Man skal ha en balansert og helhetlig sikring av personopplysninger basert på risikovurderinger. Jeg kommer tilbake til hva det betyr. Man skal ha en beredskapskapasitet, og man skal ha en hendelseshåndteringskapasitet. Og da spør jeg, er det noe nytt? Etter min mening, nei. Beklageligvis, kanskje ikke for dere som er her,
Men for veldig, veldig mange bedrifter som driver og håndterer personopplysninger, så er det det. Fordi de har bare tenkt på tilgjengelighet, de har bare tenkt på operabilitet. De har ikke tenkt på sikkerhet til, frem til nå. Og da er det, for å si det mildt, på høy tid at man begynner å tenke på sikkerhet. Så for de som har dyttet dette foran seg, da vil det bli en tsunami. Men for de som har jobbet med sikkerhet jevnt og trutt, så er det rett og slett intet nytt. Og hva mener vi med sikkerhetsstyring? Sikkerhetsstyring betyr rett og slett å ha en strukturert og systematisk prosess for hvordan man jobber med sikkerhet, som er integrert i virksomhetsstyringen sin, som innebærer at man altså planlegger for sikkerhetsarbeidet, man vurderer risiko, man etablerer tiltak basert på en strategi, og man følger opp og kontrollerer, og så rapporterer man til de ansvarlige i virksomheten. Og her er det mange elementer som har selvfølgelig ulik dimensjon avhengig av størrelsen på bedriften. Så det er viktig å få sagt det, at når vi snakker om sikkerhetsstyring, så må en virksomhet tilpasse seg det som er hensiktsmessig. En virksomhet på 5 personer for eksempel må ha et tilpasset styringssystem. Men at de må jobbe systematisk og strukturert med sikkerhet, det er altså et krav på en helt en fundamental nødvendighet. Jeg var i går hos en databehandler, stor norsk bedrift, kjørte en sikkerhetsrevisjon og møtte sikkerhetssjefen der, som var utnevnt på gangen før intervjuet med oss, at han var sikkerhetssjef. Og så når han kom inn og intervjuet oss, så spør vi han om han kjente til noen standarder for informasjonssikkerhet. Og da sier han, jeg har hørt om noen sånne ISO-tall. Og hvis dere er i samme båt, hvis noen her er i samme båt, da er det på tide å lære seg hvilke ISO-standarder som gjelder for sikkerhetsstyring. Hvordan en virksomhet skal styre informasjonssikkerhet. ISO 27001. ISO 27005 om risikovurderinger for eksempel. Hvis man følger dem, så er man da compliant med GDPR. Altså, for meg så er det jeg har kjørt en del sikkerhetsrevisjoner. Jeg har også kjørt en del sikkerhetsvurderinger for virksomheter. Det er ganske fundamentalt altså at en virksomhet styrer dette arbeidet på en systematisk og strukturert måte. Hvis man ikke gjør det, hvis man ikke har gjort det, ok, da, som jeg sier, da har man, then you're in for a rude awakening. Risikovurderinger. Man vurderer jo risiko. Herlighet, alle virksomheter vurderer jo risiko. Når man skal vurdere virksomhetsstrategien sin, så vurderer man finansiell risiko og så videre. Hvorfor gjør man ikke det når man snakker om personopplysninger og sensitive informasjonsverdier? Det er jo helt åpenbart at man må vurdere hvordan sikringen av disse verdiene er helt fundamentalt for verdiskapningen i bedriften. Hvis du har, sitter på detaljerte personopplysninger, sensitive personopplysninger, og dette lekker ut i det offentlige rom, herlighet, da er jo det kroken på døra for din virksomhet. Det sier seg selv. I tillegg til den tradisjonelle Boston Square-metoden for risikovurderinger, så bruker vi i BDO en trefaktormodell som er verdisentrisk. Og det tvinger virksomheten til å ha større fokus på hvilke verdier, altså hva er det man ønsker å beskytte. I dette tilfellet så vil det for eksempel være sensitive personopplysninger. Tvinge virksomheten til å identifisere og kategorisere disse verdiene. Trusselen, den er åpenbar. Jeg har et postulat. Bedriften er klar over risikoen, men gjør lite for å redusere den.
Men vi har også gjennomført i BDO en undersøkelse som viser at dette stemmer. Vi har spurt 1500 bedrifter, og de fleste da tror de er sikre. 60% av bedriftene som vi spurte tror de er sikre. Det er jo ikke tilfelle. Samtidig så kjenner vi, nei, så ser vi at bedriftene ikke kjenner verdiene sine. Det er alle bedrifter håndterer personopplysninger, men 60% av bedriftene sier at de ikke har noen spesielle verdier å beskytte, informasjonsverdier å beskytte. Så 60% av bedriftene altså behandler personopplysninger, men ikke klar over at det er en informasjonsverdi som må beskyttes. Ganske interessant. Dette er jo type informasjonsverdier som man da vil måtte beskytte, og personopplysninger er en slik verdi. Man må ha en helhetlig tilnærming, hvor man baserer sikkerhetsarbeidet sitt både på menneskene som er i organisasjonen, prosessene, organiseringen, altså, og teknologien. Det er viktig for oss å si. Nå har jeg dårlig tid, det er jeg klar over, så jeg må bare skynde meg litt. Jeg håper jeg kan spise litt av pausen. Og hva mener jeg med en helhetlig tilnærming? Altså man må fokusere i tillegg til de ulike da, områdene for sikkerhetstiltak som skal da sikre konfidensialitet, tilgjengelighet, integritet, motstandsdyktighet, som det står i regelverket, gjenopprettingskapasitet og så videre. Så må man da ha en tilnærming som gjør at man kan vurdere tiltakenes effektivitet. Da må man se på både de preventive tiltakene, deteksjonsevnen, verifikasjonsevnen og evnen til å respondere. Det er jo slik at trusselen den består av motiverte mennesker med stor tilpasningsdyktighet. Det er jo ikke slik at hvis du ser et brekkjern ligge i døråpningen, så sier du «Wow, hjelp, et brekkjern!» Det er når du først ser noen stå med brekkjernet i døråpningen at du blir bekymret. Så verktøyet eller trusselen handler altså om motiverte personer som da har metoder og virkemidler for å gjennomføre, uønskede hendelser. Og det man da normalt gjør i veldig mange virksomheter, det er at man bygger seg murer. Man bygger seg kanskje, man har en brandmur, man har en sånn checkpoint, jeg vet ikke hva, alle, det er mange sånne teknologier som skal sikre bedriften. Ja, men det er bare det igjen. Det er høyt motiverte mennesker som er tilpasningsdyktige. De er jo ikke dumme. Disse personene som da ønsker å ha tak i personopplysningene, de tilpasser seg de sikkerhetstiltakene som man har i virksomheten. Og hva er da løsningen? Ikke sant? Man kjøper seg en brandmur, man har en virusscan, man har på en måte, prosessene på plass. Men hva er løsningen hvis du står overfor en trusselaktør? Organiserte kriminelle som er ute etter personopplysninger. Som rett og slett kan å hacke. Samme virksomheten i går. Så sier de, ja vi har brandmur, vi har virus, og så videre og så videre. Vi sitter der. Hacker oss inn på virksomheten mens vi sitter der. Som en stikkprøve. For å vise virksomheten. Du sier du har brandmur, og den er veldig god. Men, hallo, vi bare gjør sånn vi, så kommer vi inn på alle opplysningene i virksomheten. Som et eksempel. Real time, ikke forberedelser, man gjør det der og da. Tre forskjellige måter å gjøre det på, klarte vi i går. Så det vi da, og det hovedpoenget er, det er at man må skape synlighet. Og dette henger sammen med det Øyvind sa. Ikke sant? Man skal rapportere om brudd. Og det forutsetter synlighet. Det forutsetter at man har sett hva som skjer. Og man må da kunne hente informasjon fra de ulike loggene. Man må kunne presentere dette på en måte som er systematisk. Og det forutsetter at man har en kontinuerlig overvåkning, monitorering av
sine informasjonsverdier. Samtidig, når man da har en slik kontinuerlig overvåkning av sin egen informasjonssikkerhet, så kan man tilpasse seg trusselen og hele tiden øke sin motstandsdyktighet. Og det er noe som ligger i GDPR. Du skal hele tiden kunne verifisere og vurdere og tilpasse deg trusselbildet. Bare en ting er å være compliant. Greit, jeg må avslutte, jeg er klar over det. Men en ting er å være compliant, men husk, sikkerhetsarbeid er kontinuerlig forbedringsarbeid. Det er altså ikke noe du gjør en gang, og så er, du, og så er det compliance-kultur, og så er man, ja, ok, nå er vi ferdig med det, nå er jeg sikker, nå har vi gjort risikovurderingen, nå har vi gjort, ja, etablert den der, laget den permen med styringssystemet vårt, nå er vi ferdig. Nei. Sikkerhetsarbeid, og det ligger i regelverket, det er kontinuerlig. Det skal jobbes kontinuerlig med å forbedre. Det var egentlig det jeg hadde. Jeg er klar over at jeg gikk over tiden. Så, hvis det noen spørsmål. Da tenker du, hva er spørsmålet? Jeg tenker på den ene siden, så har ikke folk gjort sin oppgave uten å behandle personopplysning, så de gjør det til daglig. Ja. De har en jobb de må gjøre der. Vi som leverandør, vi behandler jo da personopplysning på stålet. Og da gjør vi oppmerksom på at man kanskje har en gråsone. Hvor ligger dette her børnene der? Jeg tenker du på hvor ansvaret ligger for sikkerheten? Det offentlige her vil være underlagt akkurat, sånn som jeg forstår regelverket, med det forbeholdet selvfølgelig. Ikke tilsynsmyndighet, det er de som er fagmyndighet på dette, datatilsynet som er fagmyndighet. Men sånn som jeg forstår regelverket, så vil det offentlige da på lik linje med databehandleren være underlagt regelverket, og vil måtte da ha de sikkerhetstiltakene og de prosessene på plass som regelverket krever. Her kan man ikke, hva skal vi si, hvile seg på en tjenesteleverandør. Her må man selv ivareta da de nødvendige prosesser og etterspørre i mye større grad hvordan leverandørene da ivaretar sikkerheten. Og det er faktisk en erfaring jeg har. Det er mange som stoler på at leverandøren ivaretar sikkerheten deres. Men leverandøren driver ikke nødvendigvis med det. Altså du kan gjerne tro det, men det er greit å i alle fall få verifisert det. Gjort en revisjon av leverandøren, sett at om det stemmer eller ikke. Ja. Ja. Vi har et pålegg for å gjøre en tjeneste avhengig av personopplysninger. Så du har mange aktører her som har mange kalde gråsoner. Ja. Vi har tid til siste spørsmål. Ja, det er slik at alle som leverer til dette er egentlig et juridisk spørsmål, så jeg skal være litt forsiktig med å uttale meg om jussen, for å si det sånn.
opplysninger som OK, vi starter igjen. Hallo, der! Nå vi på den. Hei alle sammen! Inge Brodersen heter jeg. Jeg advokat, men jeg jobber ikke som advokat akkurat nå. Jeg jobber i CGI som Director of Operations. Og innenfor den rollen så jobber jeg med compliance, ISO-sertifisering etc. Og ikke minst personvern, som Privacy Lead kaller vi det i CGI. CGI er et kanadisk-fransk selskap, så de har en del engelske termer. Men det tilsvarer jo mye personvernombud, egentlig, da. Jeg er jo da det ferskeste tilskuddet til denne gruppa, cloud computing-gruppa i Dataforeningen. Og jeg tror ikke det tilfeldig at de ga meg noe så kjedelig som revisjoner som tema. Det sånn give it to the new guy-greie. Men jeg skal prøve å gjøre det så festlig som mulig. Skal vi se. Det var den. Der trenger jeg litt teknisk veiledning, tror jeg. Skal vi se. Er det bare den grønne? Mm. Hva er det jeg gjorde? Yes. Ja, uansett. Men mens vi ordner dette, der fikk du litt reklame. Jeg jobbet som advokat, som sagt, i firmaet til han tekniske der. Så jeg og Øyvind kjenner hverandre godt fra før. Men agendaen, revisjoner av leverandører av skytjenester, det er tema, men jeg må også gjøre noen avgrensninger som jeg hadde tenkt å vise. Hvordan går dette her, da? Få se, da. Jeg har med PC-en min, da. Jeg tenker å fokusere på fasen etter at avtalen med skytjenesteleverandøren er inngått. Fasene før har jeg ikke tenkt å fokusere så mye på. Så alt det som, som Øyvind og Dagfinn har snakket om, dette med etablering av risikovurdering, etablering av internkontrollsystem, etablering av databehandleravtale, alt det som man gjør i starten, det fokuserer jeg ikke på. Men som Dagfinn var inne på, innenfor sikkerhet, da, så skal jo dette være et kontinuerlig stykke arbeid som man skal følge opp over tid. Hvis det er noe, improviserer jeg bra her, føler jeg. Dagfinn fokuserte jo på sikkerhet, informasjonssikkerhet. Det er et, som han var inne på også, et begrenset felt innenfor GDPR. Men jeg snakker nå om internkontroll også. Internkontroll er heller ikke et begrep i GDPR. Det er et begrep i... Her ja, nå kjenner jeg meg igjen. Bare de. Greit. Takk. Bra jobba. Jeg er der ja nå. Jeg er godt på vei her. Internkontroll er heller ikke et begrep i GDPR, men vi kjenner det fra personopplysningsloven, kommer litt tilbake til det. Og jeg synes det er et nyttig begrep og en nyttig skille mellom internkontroll og informasjonssikkerhet. Kommer litt tilbake til det. Så annen avtaleforvaltning har jeg heller ikke tenkt å se så mye på. Men jeg kan nevne at selvfølgelig før GDPR så må vi jo revidere avtalen med skytjenesteleverandøren hvis vi er en kunde.
oppdatering av eksisterende avtaleverk, klargjøring til GDPR. Er scopet fremdeles relevant? Ansvarsfordelingsbestemmelser er typisk ting man må revidere i forbindelse med GDPR. Det har vært, Øyvind var inne på det. Det må jo, det kan stå ting der som ikke passer med GDPR. Da. Etter GDPR så må man selvfølgelig også gjøre fornuftig avtalerevisjon, endringshåndtering av scope. Det skal jo være enkelt med skytjenesteleverandører. Det er noe av poenget med skytjenester, at det skal skaleres opp og ned på en enkel måte. Vederlaget for dette er jo ting man må justere. Man må også sjekke, er det value for money? Får man det man trenger? Kan man bytte leverandør? Ofte vanskelig, men det er også ting man må vurdere. Men det er ikke det som er fokus. Her er rettslig utgangspunkt for dagens tema. Alle mine gode kolleger her har vært inne på dette, så jeg skal ikke gå i detalj. Men som dere ser, jeg skal ikke tørre å peke engang. I den første artikkel 24, hovedregelen for den behandlingsansvarliges ansvar, så ser dere at revisjon er egentlig mellom linjene der. I siste setning så står det nevnte tiltak skal gjennomgås på nytt og skal oppdateres ved behov, altså de tekniske og organisatoriske tiltakene. Tilsvarende på databehandlersiden, så har man en speilvending av den egentlig for databehandlere. Databehandlere skal gi tilstrekkelige garantier for at de vil gjennomføre egnede tekniske og organisatoriske tiltak som sikrer at behandlingen oppfyller kravene i denne forordning og vernet registrertes rettigheter. Så var det artikkel 32 til slutt der. Det er sikkerhet, den var Dagfinn inne på, så den går vi ikke videre inn på. Men det er altså en prosess for regelmessig testing og så videre skal jo være implementert. Ja. Og her har vi disse begrepene som ikke er i GDPR, men som er i gjeldende personopplysningslov, som jeg kommer tilbake til, for det er av betydning for resten av tema når jeg kommer til kjernen av det jeg skal snakke om. Så informasjonssikkerhet, det gjelder ikke bare personopplysninger egentlig, det gjelder alle informasjonsverdier, men personopplysninger er en del av det. Så det er den dimensjonen ved informasjonssikkerhet. Internkontroll, det kan man si i hvert fall i personvernmessig setting, det inkluderer informasjonssikkerhet. Så personopplysningsloven 14, Den gjelder noe mer enn informasjonssikkerhet. Den gjelder det fundamentale, altså en systematisk tilnærming til etterlevelse av det aktuelle regelverket. Og det inkluderer også informasjonssikkerhet og etterlevelse av det. Revisjon av internkontrollsystemet som skal være på plass, jeg forutsetter jo det, ref-avgrensningen min. Typisk så gjøres det årlig. Det skal jo være jevnlig. Dagfinn var inne på det også, at det kan skaleres opp etter behov eller ned. Det kommer helt an på omfanget av det man driver med. Og risikovurderingen som ligger der i bånd. Metoden, eller jo, den kan ofte utføres av en intern, men den bør ha en uavhengig rolle i bedriften. Det kan være sånn som privacy lead, eller personvernombud. Men det kan også være andre kompetente. Man kan jo også leie inn tredjeparter, sånn sett. Metoden, typisk sjekklister, som man bør produsere sammen når man produserer internkontrollsystemet i etableringen. Intervjuer med ulike de som er ansvarlige på ulike områder. Dagfinn var inne på det med revurdering av risikovurdering. Det må gjøres jevnlig. Og man må selvfølgelig loggføre resultatet, for tilsynet kan komme på døra, datatilsynet, og sjekke at dette er gjort. Man må vise at man har gjort det. Resultatet er jo gjerne en rapport. Man får også gjerne noen avvik som man må håndtere. Man må dokumentere at man håndterer avvikene. Forbedringstiltak, forslag til hvordan man kan forbedre seg, som man skal følge opp. Og ikke minst at man kanskje ser et behov for å oppdatere internkontrollsystemet. Det kan være resultatet av en sånn revisjon. Så, nå kommer jeg til det. Revisjonene over her, de inkluderer revisjon av databehandlere som man bruker.
Og hvordan blir dette i praksis når man skal, når man bruker en databehandler som leverer skytjenester? Hvordan gjør man det i praksis? Og i artikkel 28, jeg minner om den, der står det i GDPR, altså at databehandler skal tilrettelegge for revisjoner eller inspeksjoner som gjennomføres av den behandlingsansvarlige eller en annen inspektør på fullmakt fra den behandlingsansvarlige. Sånn som jeg leser den, indikerer dette at individuelle revisjoner av leverandører av skytjenester er mulig, for eksempel Microsoft eller Google. Ordlyden er tja, men tidligere praksis, altså eksisterende praksis på dette, er jo nei, og jeg kommer tilbake til det. Men ordlyden, jeg er veldig usikker på om det egentlig tilsier at det må være individuelle revisjoner av skytjenester. Jeg synes det er uklart. Så jeg kommer, det som blir det neste jeg skal se på nå, er liksom hvordan tror jeg dette kommer til å bli i praksis. Og her er utviklingen av ordlyden i GDPR artikkel 28. Hvis du ser det tidlige utkast, 2012. Jeg har lyst til å peke, Arvin. Er den grønne? Der. Den er ganske sånn, hva skal jeg si, åpen. Der skal databehandler make available to the controller og tilsynet all information necessary to control compliance with the obligations laid down in the article. Ok, så ser du neste, som kommer litt senere. Da skal den databehandleren demonstrate compliance with the obligations and allow on-site inspections. Ok, det kan fungere selvfølgelig for mange databehandlere det, men skytjenestleverandører som Microsoft og Google tror det er problematisk. I hvert fall i individuelle revisjoner. Så kommer den tredje varianten. Der kommer dette med, der er det on-site-elementet tatt bort igjen. Så kommer det inn igjen her, i den nest siste varianten, og så tas det bort i final text. Så det kan virke som de har hatt en bevisst forhold til dette med on-site, i hvert fall, uvisst av hvilken grunn. Men jeg synes teksten her er åpen, og det er litt uklart. Hvorvidt man kan kreve å kjøre individuelle revisjoner hos skytjenesteleverandører. Så da... Hva tenker du på? Hvis det ikke det er behandlingsansvarlig? Ja, da er det tredjepartsrevisjoner. Jeg kommer inn på det nå. Ja, men se hvordan det ble løst i Narvik kommune og Moss kommune. Det er eksisterende praksis. Jeg skjønner hva du sier. Men dette er jo en klassiker. Og tema, nå, det er masse om disse avgjørelsene her som man kunne snakke om, men tema her er informasjonssikkerheten akkurat her på denne siden. Og da, det første som skjedde var at kommunen i 2011 nevnte for datatilsynet at Googles tredjepart reviderer skytjenestene i henhold til ISAE. 3402-standarden og SSAE. Er Dagfinn her forresten? Kjenner du disse? Ja. Er dette rene sikkerhetsstandarder? Nei, det er risiko, ikke sant? Og, ja. Men de drøfter det under informasjonssikkerhet. Det er interessant i seg selv, men vi kan ikke gå inn i detalj på det. Og så skulle da tredjeparten sende, eller unnskyld, Google sende rapporten til kommunen, og så skulle kommunen drøfte funnet. Dette var det som de argumenterte for mot datatilsynet. Datatilsynet svarer ganske negativt at slike rapporter vil i mindre grad gi svar på om kommunens standard hva gjelder sikkerhetstiltak er oppfylt. Og den, kan vi si, den negativiteten gjennomsyrer egentlig hele datatilsynets besvarelse på det tidspunktet i januar 2012. Og det ble jo avslag, altså Narvik fikk pålegg om at tjenestene fra Google måtte bringes til opphør. Men i mars så kom Simonsen, advokatfirma, gode kolleger, med et tilsvar. Hvor de egentlig sier bare at nei da, rapporten er veldig fin da.
Dette gir et godt grunnlag for kommunen og for å verifisere at personopplysninger behandles i henhold til personopplysningsregelverkets krav og de krav som følger av databehandleravtalen med Google. Bare sier det, egentlig. Sånn. Og jeg synes det er litt tynt grunnlag, egentlig. Altså, ikke til forkleinelse for Simonsen, jeg har all respekt for dem, men det er en sånn dristig måte. Men Datatilsynet i september skriver at Datatilsynet har vurdert kommunens kontroll med sikkerhetsrevisjon slik at den er i samsvar med personopplysningslovens forskriftens paragraf 2.5. Ok. Og samme dato kom det en vurdering knyttet til Moss kommune og bruk av Microsoft Office 365, som også var veldig positiv. Så da fikk de lov. Og da ble det som, hæ? Det henger ikke helt sammen. Det er kanskje litt, ikke så veldig, veldig artikulert fra min side. Men det er jo det som jeg lurer litt på da. Men det som skjedde, det var ikke at Simonsen var ekstremt overbevisende akkurat der. Det er min påstand da. Det er at artikkel 29-gruppen kom med en opinion i juli 2012. Jeg ser jeg bruker tida her. Hvor de går inn på akkurat dette her med bruk av større skytjenesteleverandører. De skriver at individuelle audits i den type miljøer, da, multi-party virtualized server environment, may be impractical technically. Det er det ene. De sier i tillegg, some instances can they serve to increase the risks to those physical and logical network security controls in place. Altså, det er problematisk i den type settinger. Så da kan a relevant third-party audit være deemed to satisfy i stedet for en sånn individuell audit bestemt av behandlingsansvarlig. Og til slutt, potential customers should look to see whether cloud services providers can provide a copy of this third-party audit certificate or indeed a copy of the audit report verifying the certification. Ja, så jeg tror det er det som er avgjørende for datatilsynets standpunkt på akkurat det punktet. Artikkel 29-gruppen er et rådgivende organ basert på en artikkel i nåværende EU-direktiv, og de blir erstattet med et board, European Data Protection Board, når GDPR blir implementert. De kommer fremdeles til å være mye av samme funksjon som nå, da, og er kanskje en av de viktigste kildene til tolkningen av EU-regelverket. Så de veier tungt. Som jeg var litt inne på, så synes jeg det er litt uklart da, i begrunnelsen her om dette egentlig bare gjelder informasjonssikkerhet, og kanskje ikke det med hele bildet med intern kontroll, som jeg sa, det er noe mer enn ren informasjonssikkerhet. Det handler om etterlevelse av alt i regelverket, ikke bare de rene sikkerhetsbestemmelsene, ikke bare de tre REF GDPR, da, de tre artiklene der. Men Datatilsynet skriver, det legges til grunn at tredjepartsrevisjonen også omfatter at databehandleren generelt etterlever avtalene med den behandlingsansvarlige, også for oppgaver utover informasjonssikkerhet. Det svarer de basert på at Simonsen sier at rapporten gir kommunen et godt grunnlag for å verifisere at personopplysninger behandles i henhold til personopplysningsregelverkets krav og de krav som følger av databehandlingsavtalen med Google. Her henger det ikke helt sammen i dialogen, mener jeg. Og tilsvarende så sier de om Moss, når det gjelder internkontroll, så sier de at det er en litt annen måte å skrive det på. Etter datatilsynets syn fremstår det som nødvendig at databehandlers etterlevelse av avtalen bekreftes gjennom tredjepartsrevisjoner, med mindre behandlingsansvarlig selv gjennomfører revisjon, på samme måte som for informasjonssikkerhet. Betyr det da at de aksepterer at de gjør det basert på den samme sikkerhetsstandarden? Og betyr det at de egentlig implisitt aksepterer det Simonsen sier her, at man får en sikkerhetsrapport, og så bruker man den som et grunnlag for videre å verifisere vurdering av resten av regelverket? Det er litt uklart for meg. Jeg håper at det er ting som blir klarere etter hvert, nå som vi får et nytt regelverk. Men likevel, mine foreløpige konklusjoner er at jeg tror at praksis under GDPR vil bli lik på dette punktet
Nokså lik, i hvert fall. Jeg tør å si nokså lik. For revisjon av skytjenesteleverandører, det vil si at tredjepartsrevisjoner vil kunne være tillatt. Og argumentet for det er for det første dette med konsistens med nåværende regelverk. GDPR bygger jo på en praksis og et regelverk. Det er en videreføring. Et annet argument kan være at det blir muligens bedre kvalitet dersom tredjepart reviderer enn at man gjør det selv. Jeg tror det i hvert fall blir mer konsistent revisjonspraksis enn dersom det blir individuelle revisjoner. Det sier seg selv av sakens natur. Og så er det hensiktsmessig, som artikkel 29-gruppen er inne på, i skya. Sterke leverandører er tunge å snu, så det blir bare det å snu dem er vanskelig i seg selv. Det er et regime som jeg ikke går inn på nå, har ikke tid i det hele tatt, til å gå inn på dette med code of conduct og sertifikater, som utviklingen av det er noe som det fokuseres veldig mye på i GDPR. Jeg tror det kommer mye der som vil belyse disse og avklare disse temaene ytterligere. Dessuten så gir det egentlig ikke noe mening å hindre eller gjør det alt for vanskelig for skytjenesteleverandørene også. GDPR, det er et viktig element av GDPR, er å stimulere til økonomien og ny teknologi også. Så det er i hvert fall et biargument. Som jeg var inne på, jeg tror dette boardet og kanskje datatilsynet vil komme med avklaring om dette temaet i tiden fremover. Og da hadde jeg egentlig tenkt å ta en liten anekdote, men vi har vel ikke tid nå. Nå er vi over tiden. Ja. Noen spørsmål? Vær så god. Man har jo databehandlere, og så har man underbehandlere og underbehandlere igjen. Man kan gå langt ned i rekken der. Altså, hvor, på hvilket nivå er man pliktig til å informere til behandleransvarlige? Altså, hvilket lag i rekken? Må man gi detaljert informasjon? Ja. Det må... Det skal være sammenheng i alle avtaleleddene fra behandlingsansvarlig til databehandler til underdatabehandler og så underdatabehandler. Det skal være en rød tråd. Dette skal behandlingsansvarlig ha kontroll med og oversyn. Han skal forplikte databehandleren til å inngå strengere eller tilsvarende avtaler som han har med seg selv. Dette er et veldig juridisk spørsmål også. Jeg vet ikke, er det noe du vil fylle inn der, Øyvind? Nei, jeg er helt enig i det. Svaret er jo rett og slett at du må ha kontroll på hele kjeden, og rett og slett må videreføre de samme forpliktelsene hele veien. Og de systemene man bruker, det kan jo være litt konkurranse hensyn, at man ikke alltid vil fortelle nøyaktig hvilke systemer som man bruker for system, altså for å behandle dataene da. Ja, men man må si minimum for behandlingsansvarlig. Behandlingsansvarlig skal ha kontroll på hvor dataene ligger i ethvert tilfelle. Så hva tenker du på? Man kan ikke skjule et system i et tredjeland i India eller noe sånt nå. Men i forhold til hvilket system, altså kanskje det holder med at man har en, som du sier, et sertifikat som kan demonstrere at man er compliant, uten å måtte gå alt for langt ned i de tekniske detaljene? Der har vi jo noen sånne sertifiseringsordninger allerede, og jeg tror det kommer til å bli flere også i forbindelse med at, som jeg var inne på, at det oppfordres til at man utvikler den type sertifiseringer, codes of conduct og sertifiseringer. Vær så god. Jeg tror det var han først. Nei, han til høyre. Jeg heter Jakob Wik, da, siden du sier han. Og så er spørsmålet når det gjelder dette med denne personvernombudet, eller hva det nå kalles. For meg så virker det som jeg suppe, nå skal liksom disse personvernombudene inn på styrerommet, og det er ragget opp til alt mulig rart. Men det er jo mange bedrifter er jo ISO-sertifisert. Ja. Da skal det finnes en kvalitetssjef. Mm. Og så har du internrevisjonen, som da har en viktig rolle selvfølgelig. Og så har du noe som heter data
er dataombudet eller den personen da, som LO og NAF har en avtale om at det skal finnes en datatillitsmann. Det finnes flere. Bare det siste, så har du dette med HMS. Det er også noe som man tar opp på styrerommet. Ja. I stedet hvor jeg har vært, så er det første punkt på møte er HMS-situasjonen. Men jeg ser på endringen. Ja, en suppe kan man jo kalle det, men det er et supperåd, kanskje. Men det er også, ja, for meg så synes jeg det virker fornuftig å løfte opp den rollen, en litt uavhengig personvernekspert i bedriften, gitt viktigheten av dette regelverket. Så det at man får klarere regler for det, og kriterier for når man må ha et personvernombud, synes jeg er helt naturlig. Jo, men og det kommer i tillegg. Kan det ikke være samme person? Ja, det kan nok være, så lenge man ikke vanskjøtter oppgavene. Jeg kan ikke huske å ha sett noe sånn der krav til fulltid, eller ja, jeg tror det skal gå an å fordele litt. Men jeg tror det blir mye å gjøre i forbindelse med dette regelverket, så det krever nok ganske mye av arbeidsdagen. Jeg har ikke noen spørsmål, men en kort kommentar. Vi har hatt revisjon av mange forskjellige typer revisjoner, både sikkerhet og rutiner og alt mulig rart, og har veldig god erfaring med det. Så det å åpne opp for tredjepartsrevisjoner er en fantastisk mulighet for å bli bedre og få sikrere systemer. Bra. Godt å høre. Da fungerer det jo. Ok, nå har vi kommet til slutten her. Tusen takk for at dere kom. Takk skal du ha.